Selv med en mulig gevinst på 100 000 kroner i potten, er det de færreste av oss som skriver navn og telefonnummer på de tomme drikkekartongene vi kaster i papirdunken. Det gir utfordringer når det skal kåres vinnere i det nasjonale kartonglotteriet. Jeg synes det er kjempekjekt. Det er like spennende hver gang dette her. Å se reaksjonen på dem. Nei, jeg vil tro at det friker litt ut. Det er ganske intenst med 100 000. Du kommer til å bli kjempeglad. Jeg er helt sikker på. Så gøy! Der er det ingen. Ikke helt som å lete etter nåla i høystakken, men det er ikke lett å finne vinnerne i det nasjonale kartonglotteriet. Nei, det er ikke lett å finne noe her. Vinnerkjensen blir jo større når det bare er 15% som skriver på, men det hadde vært kjekt at det var flere. Så slipper vi å bruke så mye tid på å lete etter kartongen også. Hei! Er det her Reidun Kristiansen bor? På Tasta i Stavanger bor en dame som har skrevet navn og nummer på tusenvis av kartonger. Kan du kjenne igjen denne kartongen her? Nei, er det sant? Nå får hun lønn for strevet. Da kan jeg ha deg gleden av oss å si at du har vunnet 100 000 kroner i returkartonglotteriet. Tusen takk skal du ha. Ikke det skjedd? Ja. 100 000 kroner. Hvordan kom dette til å forandre livet? Nei, det forandrer ikke livet så mye, tror jeg. Men vi kan ta noen flere Oslo-turer, for eksempel til barnebarn. Kommer du til å fortsette å skrive navnet ja, på kartongene? Ja, absolutt. Det var jo en inspirasjon. Gratulerer, Reidun. Der fant vi en. Der fant vi faktisk en av. Erik. Hver eneste kartong er et potensielt vinnerlodd, og årets siste trekning nærmer seg. Ekstra spennende hvis du heter Erik og er en som skriver på kartongene. Ja, da blir den med i neste trekning. Altså, vi samler inn et visst antall, og så blir det med i en trekning. Det er bare å tenke miljøet og gjøre det kommunen ber oss om, rett og slett. Ja.